Ja. Sikker på å få flertall. Hvor mye har du oppnådd? Det skal vi komme tilbake til. Nå skal vi først ta et landstyremøte, og så skal vi se. Jeg spent på utfall av det. Ropstad, er du redd for at du kan komme til å stemme imot? Jeg kommer til å legge frem det vi har jobbet med de siste 14-15 dagene. Det har vært ekstremt intenst, men jeg jo som ivrig elgjeger glad i å sitte på post og vente, så jeg tålmodig, så det har vært fine dager. Hvorfor tok det så lang tid? Det har vært viktig å lage en stor plattform som kan omfatte alle områder og som kan ta opp i seg alle de politiske sakene vi tror kan komme frem med. Og det krever tid når det fire partier som skal diskutere. Ropstad, er det flertallet som skal bestemme? Ropstad, nå direkte inne på nyhetskanalen, og hvordan du fornøyd med plattformen? Ja, det skal jeg kommentere til landstyret mitt, og så er jeg veldig spent på hvordan mottagelsen der kommer til å bli. Er du redd for at den kan bli nedstemt? Jeg tenker ikke på sånn nå. Nå skal vi legge det frem for landstyret, så får de få lov å si sin mening. Hvordan har dagen og disse siste dagene vært? Det har vært ekstremt intenst. Jeg tror det er noe av det mest intense jeg har vært med på. Så vi jobber fra tidlig om morgen til sent om kveld, men det har vært utrolig spennende. Og det er jo gøy å jobbe med politikk som du tror på, og forhåpentligvis få gjennomslag for ting som kan gjøre Norge enda bedre. Hvis ikke det blir endringer, unnskyld. Er du tålmodig og så får landstyret si sitt, og så får vi ta det som kommer. Hvis ikke det blir endringer i paragraf 2c i abortloven, har du ført partiet ditt bak lyset da? Nå får vi se hva landstyret sier til det som ligger her, og så skal vi kommentere på alle spørsmål senere. Hvordan tror du det vil bli mottatt? Går KrF i regjering uansett hvis det er helt rett.